Jeg og Rune ønsket å trekke fram helsefremmende lederskap. Fordi, litt som Per Thoresen sier, det er jo et savn i norsk ledelseslitteratur. Vi får høre så vanvittig mye om amerikanske modeller, eller svenske, eller danske, eller hva det måtte være. Det er et savn å vite hva norske ledere innerst inne tenker rundt disse tingene her. Og det var vi interessert i også. Alt har vært interessert i det. Og derfor har jeg og Rune gjort dette. Helse er arbeid. Det er faktisk sånn at fravær av arbeid belaster helsen mer enn problemer i arbeidslivet. Jeg tror det er noe med å være i arbeid og ha fellesskapet med andre. Kjenne at du er til nytte. Arbeid blir den beste kilden til god helse. Hvis man går med en følelse av at noen ikke har det helt bra, det trenger ikke nødvendigvis være noe galt på jobb. Men hvis en av medarbeiderne, det er ikke helt som normalt, så er det litt tøft å skulle spørre hvordan har du det egentlig? Er det noe vi kan gjøre? Fordi du må takle reaksjonen som kommer. Samtidig så, når man først har hatt en sånn samtale, så letter trykket veldig. Og så tror jeg at det føles godt for den ansatte. At man blir sett. At det er rom for at man kan ha en tøff dag, en tøff uke, at det kan være ting som ligger der. Hvis de ansatte ikke har det bra, så kommer vi ingen vei. Selv om det er en tøff samtale å ta. Vi ønsker med boka og filmen og e-læringskurset, den kolleksjonen vår som vi kom til marked med, å sette dagsorden og få folk, ledere, til å reflektere over tematikken. Og så får hver enkel leder finne ut hva betyr det for meg, hva kan jeg gjøre. Sette dagsorden, gjerne skape debatt.